Hei sånn, hoppsan, godt folket mitt, og hjertelig velkommen til en helt ny video her på min lille koselige kanal. Hørte jeg altså ingen lama? Nei, det er greit. Jeg har egentlig et stort prosjekt på gang, men før jeg gjør det så trenger jeg såpass mye saker at jeg bestemte meg bare for å... Gjorde ikke jeg nettopp det der? Glem det. Så... Tenkte jeg gjøre mer av det der lysegjæret da, skjønner du? Jeg hørte en lama her, nå blir jeg konfuse. Nei, glem det. Vi går rett på sak og rett på jobb. Greit, yes, yes. I dag blir det mer av det der endrodgjæret, nemlig. Jeg har laget et lite huset just for fun. Bare så disse trappetingene som jeg synes var så fine, faktisk liksom... Passe til akkurat den der gamle nye villagen. Det er ikke noe spesielt, det er bare et helt vanlig hus. Helt vanlig, ikke noe... Nothing special. Det er bare et hus her for gøy, rett og slett. Jeg fikk så lyst til å lage det før i dag, så jeg har gjort det. Og nå blir det altså mer sånn gjære. Eller hva, gutta? Kan ikke dere gjøre en sak alene uten å sette dere fast? Nei, nei, ikke, det er ikke sånn det, vet du, for dette er en råd, så er absolutt alt mulig unntatt at ride folk setter seg fast dere. Jette dyr, golems, villager, you know it, you name it. Og yes, by the way, enkelte, både dyr og mobs har despawnet i dag også, så jeg har hatt den jobben da med å hørte jeg et monster her. For det skulle ikke være mulig. Yngre venture her? Nei, da hører jeg siden. Beklager, folkens. Kappangen har kanskje blitt litt koko. Hallo, tre. Du er pyttelitt grann i vegen for mitt gjære. Alright, hvordan er det jeg gjorde dette her? Hvorfor hørte jeg... Først synes jeg hørte jeg la meg her. Jeg vet at det er kul her oppe, ja. Og så syntes jeg at jeg hørte en revenger her. Da vet du... Revenger. Ja, jeg vet ikke om jeg sa det riktig. Skal vi se... Men hvordan har jeg gjort dette egentlig? 1, 2, 3, 4 mellomrom, ja. 1, 2, 3. Ok, så let's see. Greia at jeg ser ikke. Altså, det markerer så dårlig, det er derfor jeg tar i bakken. Ta i bakken, bla bla bla. Er du 3 høy, eller er du 2 høy? Let's check it out. Du er 3 høy. Hallo? Ok, så du satt ikke noe slem der. Men det gjorde den nu. 1, 2, 3, 4. Ja, du gjetter riktig. Det skal være sånn her hele vegen bort dit. Du skjønner det. Dere skjønner at senere en gang i livet så skal det bli en mu rundt her som adskiller dette bakkenivået fra bakkenivået som finnes bare høyere og høyere opp. Just one day, liksom. Men ikke nå, ikke i dag, for nå har jeg altså et stort prosjekt på gang. Hvilket betyr at jeg trenger massevis med greier, men innen den tid da, så tenkte jeg at ja, jeg får fortsette med dette gjæret, for det var egentlig planen uansett. Så ja, det gjør jeg, så får vi se hvor lang tid det tar. Så da vet dere det, folkens, at jeg har et stort prosjekt på gang, jeg trenger massevis med ting, utstyr, og jeg har til og med trengt wandering riders og handler visse saker, hva det er for noe. Det får man dessverre pent vente og se. Jeg vet ikke når jeg starter det store prosjektet, men jeg skal, eller har i alle fall allerede startet med å skaffe meg saker. Og det er ikke rent lite for den planen jeg har i huet nå, den er blant de største. Det er akkurat like stort, tror jeg, som dette med Horse Town, som jeg aldri fikk lov til å bli ferdig med, fordi den verden ble jo korrupt, vet du, så... Men jeg har nemlig klart å ikke drømme til, men nesten nærmest mer som dagdrømme, kan man si, om et prosjekt som da vil være superspennende for meg, og jeg har så mye planer, men det betyr også at jeg trenger fryktelig mye materiale, og det kom til å ta sånn tid at... Jeg vet liksom ikke hva som skjer etter... Hvorfor er det en firelinger der? Er det noe spesielt der? Er det en slags grav, folkens? Er det noe jeg ikke vet? Ligger det noe dødt der nede, liksom?
For det ser litt sånn creepy ut med fire torches satt på den måten. Det var litt spesielt. Jeg har ikke sett det før noen gang. 1, 2, 3, 4. Altså, denne verden er nok så creepy, ghosty, weirdy allerede fra før, med både lysbugs og yes, I don't know. Plutselig så ser jeg liksom, det er sånn chunk-problemet her, veldig, veldig ofte så plutselig så ser man rett ned i jorda, plutselig så er ting usynlig, og ja, det skjer så mye rart her at det er vel bare tidsspørsmål. Ja, jeg føler sånn at denne verden her vil nok en gang prøve å gå under en vakker dag. Altså, det har den jo allerede klart å gjøre en dag, men jeg har liksom helt litt på følelsen at snart så prøver den å korrupte seg igjen og alt det, for at alle de der tegnene som jeg hadde i forrige verden er nok i tiden stedet. Alt er merkelig, og det skjer virkelig merkelige ting. Det er trygt og sånt her, altså, men det, når rare ting skjer, så føles det veldig fort litt sånn creepy. Så skal vi se, 1, 2, 3, men her passer ikke en sånn, og det er da jeg lurte på. Vet du, jeg vil jo at det skal passe inn med at veien begynner der. At det, da får den rett og slett da bli litt lengre der, ok? Ja, er vi enige om det? Som jeg da har skrevet i forrige video, hvor jeg lagde dette gjerdet, så har jeg fått litt av det der stolpeideen fra en annen YouTuber. Og det, jeg skrev ned navnet sånt i den første videoen, som jeg da lagde et sånt gjerde av, og så fant jeg senere at det var jo meg ikke helt likt som den YouTuberen likevel, men ideen er i alle fall derfra, altså jeg har tydeligvis tatt en idé selv der. Altså, ja, det er samme ideen, liksom bare litt sånn annen materiale og andre ting jeg bruker av tydeligvis, men uansett så syntes jeg denne ideen var såpass fin og så morsomt at jeg bare ønsker å gjøre den faktisk. Og så er det at jeg akkurat funnet ut at det er veldig gøy å prøve frem ting med disse enrodsen. Det er bare at det krever en god del sånn blaze rods. Sier jeg blaze rods hele tiden nå? Sorry folkens, jeg mener enrods. Men jeg trenger blaze rods for å lage enrods. Og så trenger jeg det der chorus, eller hva det kalles. Det der, ja, dere vet nok hva jeg egentlig mener. Og alt det der tar vel litt tid da, vet dere, å lage i stand. Så. Nei. Whoops. Beklager folkens, jeg glemte helt og holdt at her gjør jeg ting litt grann annerledes, sånn at det skal egentlig ikke være noe ender om det er en natt allerede. Men, har ikke jeg akkurat sovet bort den natta, eller? Kan jeg være sånn jeg får lov til å få? Er det legget, eller? I'm just guessing, liksom, at det er legget som gjør det. Ja, men just, er du en klerik? Jep, nå trives hvert forbindelsen mine såpass mye enn at de faktisk har til seg jobbet. Tok ikke jeg akkurat det sånne og... Går det rundt for meg, eller er det at det spåner såpass ofte golems at det står det folk der igjen? Ja, greit. Jeg får ta av meg de der golemsene senere, for at alle setter seg jo fast i disse endrogsa, men jeg syntes liksom... Ja, jeg har aldri sett noen laget gjære med sånn enrods, liksom, at bruke det som gjære stenger. Det har jeg faktisk aldri sett før, og jeg syntes det virket så gøy, blant annet, og så syntes jeg faktisk det ble fint etter som jeg håper at det lyser opp litt. Det, selvfølgelig så fikk jeg jo mine tvil etter som jeg har hatt litt merke mobspons eller sånt, men akkurat nå har det vært litt stille for mobspons. I dag for eksempel så har jeg ikke engang hatt noen slimes der nede i kjelleren, så ingen vet hva som skjer. Jeg har heller ikke fått noen besøk av Patels i dag, hvilket er litt merkelig, men jeg går også rundt og tenker på at det virker som at hver dag så er det litt sånn annerledes. Enten så er det sånn at de der vandring trades, at de spåner både titt og ofte nu da, og så plutselig så føler jeg også at jeg har sånne dager hvor det er nettopp bare patrol som spåner. Hvem vet, kanskje jeg plutselig får besøk snart. Det håper jeg. Jeg er faktisk helt avhengig av patrols, ettersom jeg både elsker å ta vare på enkelte av de, ettersom de spåner folk hele tiden her, bokstavlig talt. Og jeg elsker rides. Jeg bare må ha de penger, all right. Og det er liksom her på PS4, jeg vet ikke helt hvordan det er på PC faktisk, men hvertfall her på PS4 så er det blant den kjappeste måten å få tak i emeralds. Så du jobber hyggelig. Det er bare at du er litt på feil sted, mister.
Så ok, så jeg vil da altså la dette gjerdet fortsette, og så lurer jeg pittelitt grann på hva jeg skal gjøre liksom akkurat her, for jeg får liksom lyst til å, ja, du vet, fortsette, sant? For at der er jo den glippen, så min tanke er kanskje nok den, at jeg kommer muligens, muligens til å grave bort pittelitt av disse greiene her, bare, bare for å få starta meg, eller bare for å få lov til å fortsette med gjerdet. Og så får jeg heller ta resten av den gravejobben senere enn vakker dag. For at det, akkurat det der store prosjektet, det var liksom ikke så lite heller, så det krever så mye materiale. Altså for å si det sånn, det huset her har jo vært det store prosjektet for meg med å få tak i nok, er det terrakotta det heter? Ja, terrakotta, det har liksom tatt sin tid. Men til dette store prosjektet her, som muligens er blant det største jeg har funnet på noensinne, så krever det så utrolig mye materiale at jeg hører på litt sånn hvor lang tid tar det. Er det sånn at det er halvårsprosjekt, eller hvordan er dette her liksom? Kan du, ja, takk, ikke sette det fast riktig enda. Så sånn kommer det til å se ut her, og jeg håper jeg ikke glemmer de der knappene, for det liksom, jeg vet ikke. Hva er det dette gjerdet egentlig ligner på? Altså, det minner meg på en måte et spill som jeg pleide å spille før inn. Og det ser litt, pittelitt grann futuristisk, future-aktig ut, synes jeg. I litt sånn snodige lys og greier, vet dere. Så jeg bare lurer på, har jeg sett noe lignende i et spill for riktig mange år siden? Da snakker vi om type 20 år siden og 18 år siden og rundt da. Jeg lurer litt på det, om denne ideen egentlig også er litt fra et spill jeg kanskje har sett for svært lenge siden. Jeg bare får følelsen av at måten gjerdet ser på, det har jeg liksom kanskje sett i noen spill. Jeg er ikke helt sikker, altså. Det er bare får følelsen av det på grunn av de slamsene på mange måter som jeg bruker, og fordi at jeg bruker jo noe N-rod som gjæremateriale, så jeg bare får den følelsen faktisk. Skal vi se, nå må jeg bare passe på at jeg faktisk også setter disse N-rodsen helt riktig også. Ja, forresten, god morgen, folkens. Vi er akkurat forbi pinsehelgen, og vi er nå rett inn i den offisielle sommermåneden, så da ønsker jeg å si god sommer, folkens, og snart, eller i hvert fall så er værmeldingen da, hva heter det nå på norsk da? Ja, de har liksom lovet meg regn, så jeg håper rett og slett at det kommer til å regne her snart, og det ser ut at jeg har lovet regn et par dager. Hvis det stemmer, så blir jeg meget lykkelig og glad. Så her går sommeren bra for min del da, i hvert fall. Ja, jeg syntes nå det at gjerdet måtte rett og slett få lov til å fortsette veien rundt der. Jeg ville liksom sett rart ut hvis det bare skulle endte opp der borte, liksom. Så jeg har tenkt på dette noen få dager nå. Skal jeg gjøre det, eller skal jeg ikke gjøre det? Og så har jeg kommet frem til at jo, jeg skal gjøre det. Skal vi se, altså, i alle dager har jeg gjort det her, jo. Og da gjorde jeg det sånn, ikke sant? Ja. Den knappe-ideen, altså, av det jeg har sett en YouTuber gjøre, så har han bare hatt to blokker høyt, mens jeg velger nå å ha de stolpene tre blokker høyt, og det er på grunn av båten jeg ønsker da å ha gjerdet. Altså, hadde jeg bare hatt gjerdet for eksempel i tre sånne, eller bare to sånne, så hadde jeg selvfølgelig holdt med bare to blokker høye stolper, men jeg likte faktisk tanken på å kunne ha gjerdet på denne måten her, så derfor så er det tre blokker høyt. Jeg får hele tiden følelsen av at jeg setter det i et spill eller to, faktisk. Det liksom ser så futuristisk ut. Det dere hører der av zombies, der er forhåpentligvis bare den der zombiespånen som er da rett under akvariet. Og ja, jeg har fortsatt fisker inntil videre. Men dette er i grunnen litt rart at jeg bare hører zombies. Nå har jeg i hvert fall gjort det sånn at de kan ikke stå eller spåne opp på den der slabben, så jeg er faktisk sikret den der spawneren, og jeg håper at det fortsatt går bra til de ikke spawner der de ikke skal. Så jeg regner med at det vi hører, oi, sånn, han staker, han hoppet ut på verandaen. Ai, jeg bare sukker banan. Det er greit. Ja, jeg bare håper at det er spawneren jeg hører, mener jeg. At det ikke er noen mystiske, pystiske
mobspawnere nå, eller som spawner der de ikke skal. Skal vi se, dette treet ble litt irriterende nå, merker jeg. Det er liksom bittelitt i vegen. Egentlig så skal jeg jo ta ned disse trærne etter hvert, vet du. Jeg har hugget birch, eller sånne bjerketrær, som gal i dag. Jamme svært lite settings man får følge av disse her, så det har jamme tatt sin tid, men nå har jeg fått det som jeg ville, og her skal det liksom ende, for her er det jo meg til denne fontene, sånn, så jeg vet liksom ikke om jeg skal fortsette dette gjæret sånn på en måte. Jeg bare tenker som så at da kan det være fanvopst og sette seg fast overalt, men nå har jeg allerede laget et sånt gjæret, og de sitter egentlig allerede fast bare her og der, så spørs om det ikke blir sånn likevel. Så er det dette her da. Noen ganger så lurer jeg på, skulle det egentlig vært noe, gjort noe for at den liksom skal få et støtte, eller er dette nok? Jeg vet ikke, altså. Spørre det sånn. Og så var det det jeg sa med at jeg må muligens nå, dessverre, da. Det tenkte jeg ikke på når jeg startet dette her, men jeg må dessverre grave vekk litt da, ettersom jeg vil ha gjerdet helt rundt her, liksom jeg vil at det skal passe inn, så jeg blir bare nødt til å gjøre det sånn, og jeg ønsker ikke å plukke opp noe, for at jeg, ja, det var ikke egentlig en del av planen å grave noe i det hele tatt, så derfor så gidder ikke jeg å plukke opp, for det er liksom så lang vei til kjellene og sånt, men jeg har så mye dørt og sånt, og gressplaks fra før, så det er bare dette, det gidder ikke jeg. Så jeg skal bare grave bort litt, bare akkurat så den kommer liksom frem ved gjæret, så etterpå så skal jeg nok ta bort litt mer av det, regner jeg med da, jeg vet liksom ikke helt, kanskje plutselig, ja, som sagt, jeg vet ikke hva det er, jeg har liksom plukket opp nå da. Det var den ene, ok, greit, fysj og fysj, jeg bare... Åh, jeg liker ikke søppel, altså. Sånn, så inntil videre så tror jeg det bare for å se sånn ut også. Faktisk, for at jeg må liksom videre med dette her, ikke sant? Og det var litt irriterende da, vet du, sånn, og... Greit. Da kan koppangen fortsette, nemlig gjærejobben sin. Og jeg synes selv at det ble kult, også en meget ny måte å lage et sånt gjær på, for at det, som sagt, jeg har aldri sett noen, hverken YouTubere eller andre spillere, lagde et gjære med Enrods. Så ja, det ble liksom svært interessant, da, vet du, og derfor så vil jeg gjøre sånn her. Også liker jeg faktisk gjæret da. Måten den ser ut på og sånt, det er liksom en meget spennende ny måte å gjøre på. Og jeg sier bare, hvorfor ikke? Her var det vanskelig å se det. Hoppsan! Ja, ja, det gjør jo ingenting at det går noen torches. Dere skremte meg litt, liksom. Ok, så hvordan er det vi liksom gjør nå? Må vi bare gjøre en skarp kant her, tror jeg? Altså sånn her, liksom. Da blir det sånn i så fall. Ja, jeg tror det. Nei. Det funker ikke sånn. Så da må jeg sikkert gjøre det sånn. Altså enkelte plasser så blir det litt sånn, det passer liksom ikke helt inn med fire avstand og sånt, men jeg tenker som så at det får bare bli sånn altså. 1, 2, 3, 4. Floppy. Nei. Blir det natt allerede? Og jeg som synes jeg nettopp så bort to netter her. Hele. Åja, det er villager her en plass. Det er greit nok det. Bladda. Tre bakker høy, du skal bli. Jeg regner med at det står folk der inne da. Ja, oi sånn. Og som sagt, det skal bli en mur her etter hvert. Og der var du, jeg syntes nok at jeg hørte dere. Så nå har dere vært flinke til å bride, sant? Ja, det er flott for at jeg har gitt dem mat til hele dag. Altså, jeg vet ikke om det er bøggen og sånt nå, men i den seneste tiden så føler jeg at jeg selv må ordne villagen hele tiden. Så plutselig så stopper jeg å bride, som de burde bride med, ettersom det finnes nok så mange senger og sånt egentlig. Jeg føler at jeg må liksom passe på dem selv. De gjør det liksom ikke veldig svært lenge av seg selv, så derfor så gjør jeg på om det er en bøgg, altså. 1, 2, 3, 4. Hoppa, floppa, spleppa, pleppa. Og så var det dette her, ja. For her er det den. Så her skal det jo bli mur. Så da tror jeg faktisk det at gjæret det kommer til å ende opp. Altså, det kommer til å slutte akkurat der, rett og slett. That's it.
Ja, så var det den dumme natta her. Han ganske enkelt best å sove bort, man vet jo aldri. You never know, vi sånn monster, bonds of party, ikke sant? Jeg låner sengene deres, her var det ikke mye folk akkurat. Her er det liksom ikke flinke til å bride folk ut i disse sengene. Hvis det ikke er sånn at de sitter fast, at dette gjerdet mitt bare er meget mulig. Det kan være grunnen til at folk ikke går hjem og sover, altså. Ja, jeg lurer faktisk på det. Jo lengre det gjerdet blir, jo flere vil jeg sitte fast. Ja, jeg måtte rett og slett bli kvitt de to pillagene jeg hadde her i går. For det jeg glemte bort, det jeg ikke tenkte på, var at Arengolem som spåner inni det der soverommet langt der borte, ja, de kan jo selvfølgelig gå helt rundt, så når jeg har to reiser her i dag, så forsto ikke jeg hvordan den der strengen kunne gå ned her. Og jeg lette litt, jeg trodde nå at jeg fant de Arengolemsa som var ment å bli funnet, der jeg trodde at de spawnet sånt, men så viste det seg meget, meget, nesten på slutten av andre raidet, at det var en Arengolem som drev og gikk rundt i hele første etasjen, så ja, så det var de pillagene. Så hadde jeg nesten tanken om å kanskje ta vare på de og greier, men it's a golems fault, all of it. Og håper at jeg faktisk har fire i avstand der, så blir det litt flaut. Nei! Og det blir så lett sånn, akkurat sånn der, at jeg tar feil greier, kan jeg bli kvitt det. Her var det ikke akkurat så fint at du gjorde noe, du. Jeg tror jeg bare gjorde litt sånn, ja. Jeg ble litt irritert at det så sånn ut. De fire torchene plager meg fremdeles ut, som jeg vet ikke hva som befinner seg inn der. Eller er det noe som er gravd ned i en skatt en gang i tiden? Er det derfor at det er... Og så ser ikke det litt sånn mistenkelig ut med fire torches på den måten? Jeg vet ikke, jeg tror ikke jeg gidder å gjøre noe med det. Hvis noen har en skatt der, det er helt ok. Jeg skjønner det, hvis folk skjønner... For å få panikk i jæreverden, altså, nå er det faktisk sånn at jeg og en venn tror at det meget, meget mulig at en hacker faktisk klarte å komme inn i det. I hvert fall så kom det en inn som ikke var på vennelista til min venn, ikke på vennelista til meg, pluss at det var invite only, men det kom et menneske inn hele tre eller fire ganger. Det er fordi at min venn klarte å ha... var jo så nær denne hovedsponen, så så jo vi at det kom inn en mistenkelig person, altså en som ingen av oss kjenner, og vi lurer selvfølgelig på, kan det ha vært en hacker? Er det mulig? Var det en slags spillfeil, eller hva er det for noe? Uansett så kom det jammen inn en. Heldigvis så har jo jeg det sånn at det er kun de som blir, altså de som får lov til å være her, som jo får lov til å plassere blokker og gjøre helt vanlige Minecraft-ting, så det menneske, hvem det enn var, kunne vi uansett ikke gjøre noe, men det er klart at vi ble jo helt nervøse og kjempestresset for hva i alle dager, hvem er det og sånt. Det er en liten stund siden. Greia var det at jeg selv fikk så syk panikk, så jeg gikk ut av hele spillet og omstartet hele PS4, og siden har ikke jeg sett noen mennesker her, altså, men det var altså en uinvitert som klarte å komme inn hit, altså. Ikke rart at jeg føler at denne verden er litt creepy, blandet med spooky ting som spooky, spooky ting som skjer en gang iblant. Så jeg har faktisk, jeg og en venn, for kan det ha vært 4 år siden, eller er det 5 år siden, i hvert fall et eller annet sånt, så opplevde nemlig vi noe her akkurat det samme faktisk. Det var en person som ikke var på min venns venneliste, invite only. Hadde det vært sånn åpen verden, da hadde vi forstått hvordan et hvem som helst menneske klarer å komme inn. Og jeg selv har faktisk opplevd det der en gang, at folk som ikke er invitert klarer å komme inn da i ens verden. Jeg tenker at mennesket ble like sjokkert som det vi ble, for at det forsvant ganske fort. Men jeg husker det enda godt, for at det var liksom så skummelt spooky creepy jakt, at noen reelt tatt kunne komme meg inn og reie invite om og sånt. Men så opplevde jeg akkurat det samme selv. Senere faktisk, om det ikke var før. Nei, jeg tror det var senere. Og da var det jammen ikke bare en person som klarte å komme seg uten invite og sånt. Altså. Nei, det var 5 personer som klarte å komme meg inn. Og jeg bare spurte dem, er det på min vennliste eller min venns
venneliste, og så viste det seg at nei, det hørte ikke til noen av oss. Og ja, det er klart at det ble litt sånn masse spørsmål, hvordan det kom inn og greier, men det har faktisk skjedd på PS3 før da. Og nå har vi altså opplevd det på PS4, så ja, jeg regner med at det var en slags spillfeil da, eller et eller annet sånt, hvis det ikke var en hacker. Så ja, det skjer altså svært rare ting i denne verden, og føler at jeg slipper aldri helt unna de der creepy tingene som skjer her en gang. Iblant den lysbøggen for eksempel, det ser ut at da de spawner en haug med folk og dyr igjen, og i dag så har jeg faktisk måttet bride opp dyrene mine, for at mange av dem hadde de spawnet. Og ja, jeg måtte faktisk også ut og hente nye dyr. Heldigvis da, så spawner jo ganske ofte dyr litt overalt her, sånn jevnt og trutt liksom, så det pleier ikke å være noe problem å skaffe seg dyr. Men nå har ikke jeg vært opp hos min venn og sjekket om det er de spawnet tingene, men jeg fant også ut at en av mine revenger som jeg har i det der, ja, hva skal jeg si, farm for fun, altså farmen min for moroskyld bare, at det, der hadde det altså tilspannet en revenger, så det går ganske, ganske fort med at det alltid tilspannet. Og så hadde jeg ny villager, og jeg nametagget han til og med, jeg kalte den for Siko nemlig, og han hadde tilspannet da. Han hadde billig mending og greier, så priser jeg bare, han tilspannet altså folk og dyr hele tiden, ja, til og med hester faktisk, så... Som sagt, jeg har ikke sjekket hvordan det står til hos vennen min, men det pleier liksom å skje ting der og de spawner ting her. Så pleier det også å de spawne ting, ettersom min venn bor faktisk meget i nærheten, han bor jo der oppe. Etter mine venner bor jo der. Der ser jeg sine. Åh, ja, greia med regn her på PS4 er at selv om du sover bort en natt, så kan det fort begynne å regne når dagen begynner, så her er det dessverre ikke mulig å få bort regn. Sånn som i gamle dager da, da kunne man jo sove bort hver natt, og så slapp man å ha regn i Minecraft. Jeg synes også faktisk det at regn i Minecraft, spesielt, det bråker ganske mye. Men mest av alt, det stresser jo hjelm inn i villager, og derfor så liker ikke jeg regn i Minecraft faktisk, tro det eller jeg. Men hadde det vært i virkeligheten, så hadde jeg vært i hylende glad for regn altså. Men her i dette spillet, så må jeg også ærlig talt innrømme at dette regnet, det er irriterende. Spesielt når det plutselig starter å regne eller torne etter at man har sovet bort en natt. Det er meget irriterende, og jeg lurer på om det ikke er sånn på PC altså, for at det virker som de, hvis de sover bort hver natt, så slipper de regnet. De har, ja, jeg tror det, jeg vet ikke, jeg kan som sagt ingenting om PC, for jeg spiller aldri på PC. Jeg bare kan ikke fordra PC. Det, ja, faktisk det eneste jeg bruker PC til, det er svært, svært sjeldent. Sjeldne ganger å få inn bilder. Det er faktisk så lenge siden at jeg tror det er år siden at jeg har lagt inn bilder der. Til vanlig så bruker jeg det kun når jeg trenger å betale regningen og sånt. Så mye misliker jeg det. Så her tenker jeg da at det blir en mur etter hvert, at det passer inn med at det gjerdet skytter der. Og nå kommer det nok til å sette folk og dyr og alt som er seg fast her. Og så lurer jeg jo litt grann på, for det hadde jo sikkert vært fint om jeg fortsatte med dette gjerdet sånn egentlig bort hit da, men jeg liksom vurderer altså å fortsette med gjerdet her borte. Jeg vet ikke helt altså. Jeg må faktisk bort og se selv da, sånn at jeg kanskje da kan få vurdert. Dere sliter meg ut altså. Skal jeg gjøre her? Greia at jeg vil jo at Iron Golemsen skal komme seg noenlunde greit frem. De setter seg alltid fast der, men hvis jeg løslatter de her, så skal de kunne gå dit. Og da bare hører jeg på, skal jeg fortsette med gjerdet på den ene siden bare? Og liksom... Det blir jo litt stopp her. Det der greiene her har jo begynt å bli fryktelig mye i veien. Så jeg tenker svært mye på å flytte det hen bakker, og det er såpass mye jobb at what? Åh, herlighet. Jeg visste ikke at det var nok en sånn her. Åh, jeg glemte på det. Sorry, akkurat. Nei, men jeg lurer fælt mye på å fortsette da å gjøre her etterhvert. Men at jeg akkurat nå da vil fortsette likevel her borte da. For at den veien går ut
var der borte. Og da er det jo litt koselig at gjerdet kanskje fortsetter, kanskje, ja, jeg vet ikke, kanskje akkurat hit, for eksempel, da, for å liksom markere at, ja, akkurat denne veien, den er jo min, så her gjør liksom jeg akkurat det jeg vil, men omtrent slik herfra og bortover, så føler jeg at dette er min venns område. Min venn vil jo så gjerne få lov til å bo der som min venn bor nå. Liksom trives på høyden, jeg tror, er en venn som liker å bo i høyden. Det, sånn er ikke jeg, altså. Jeg liker å bo på samme, hva skal jeg si, trivselsnivå som det villagene mine er. Så det er derfor jeg bor på nivå 63, så jeg har ikke jeg noe mot høyder og sånt, men det, liksom, det har aldri vært min greie. Men min venn liker det, så jeg tenker bare at det er helt greit at min venn har fått det stedet å bo på. Og jeg har gitt det enda et stort område til den vennen som kan, ja. Vi er ganske sånn, vi har egentlig ting som vi er litt like i, og det er at vi er begge flyktige personer som kanskje liker å lage hus, ikke bare i hovedstedet der vi bor, men også andre steder der vi liker å kunne bo litt nå da, sånn at jeg vet ikke hva fremtiden bringer da, men det ser ut at det er svært mulig at min venn, ettersom jeg har sett min venn drev og gravde ut et område langt der borte, at kanskje det blir et hus der i fremtiden, det vet ikke jeg, altså, men meget sannsynlig mulig at det blir det, altså. Så jeg tenkte bare at veien skulle, nå skvatt jeg himmelig, var det en sånn der sapling? Ja, det er meget mulig at det, siden dette er mitt sted da, kan man jo trygt si, så må jeg nesten få lov, ikke sant, å gjøre det jeg vil akkurat her. Så da blir, da tenker jeg nok det at hjertet mitt kommer til å gå hit da. Det er, nå er jo ikke akkurat meningen å drive og grave. Hvis jeg graver og bare to inntil videre, to bukker inn. Jeg vet det blir litt en tre eller her borte. Kjøren, da blir du et stort problem. Nei, det blir du ikke, for der er du. Ok. Da passer det ganske greit at det treet står der. Det er jo litt fint hvis man ønsker å pynte opp med sånne store trær, synes jeg. Men det som ikke er fint er å få sånne trær akkurat på de plassene man ikke har lyst til å ha dem. Så jeg tenker at jeg må bytte ut den. Altså, skal det være gress, så skal det være gress. Det er liksom, that's alright. Nei. Ok, folkens. Jeg tenker at dette ble en mega lang video, så er dette tredje natten jeg sover bort mens jeg lager videoer, ja, sånn er dette. Altså, det var jo ikke meningen at denne videoen skulle bli så lang. Jeg skjønner at det gjør at jeg gjør meg mer tid enn det jeg trodde. Så jeg tenker at jeg bare gjør meg ferdig med den lille skvetten som jeg nå har gravd ut. Og så tenker jeg at jeg sier farvel derfra. Det var ikke meningen å lage en lang video. Jeg tenkte at nei, dette er kort og godt og kjapp liten video. Men nei da, dere kjenner meg. Pusher så blir det langt og lenge. Så i alle dager nå løpte jeg feil. Vet du, excuse me. Beklager. Feil vei, liksom. Aha, noen jobber og koser seg. Nå trives det, vet du. Ikke for deg. Villagere da, som koser seg. Sånn. Hvor var dette? Jo. Ut her. Å, hallo, sitter du der? Var ikke ut her? Jo. Det er borte her. Skulle tro at jeg selv gjenkjente området mitt nå, ikke sant? Men jammen, så går jeg meg vill rett som det er, i min egen bolig, og ja. Ikke at det er meningen, altså, men antagelig så har jeg så mange tanker i huet at jeg glemmer bort hvor jeg skal gå. Så det lille der, det beklager at jeg gikk et feil sted. At det går om 1, 2, 3, 8, 3 er egentlig vei, men whatsoever, liksom. 2, 3, oi. Så nå, da kanskje det passer at det slutter omtrent litt der, da, eller? Nei, det passer liksom ikke, så jeg tenker at det stopper opp liksom akkurat der, ja da. Eller hvordan er det liksom? Nei, ok da, så blir det. Det blir litt rart på slutten her, men enkelte steder altså, så blir det bare sånn her liksom. Dette har ikke vært gjentenkt fra starten av. Dette er liksom en idé som har kommet nå, det er ikke sånn, så det er derfor så er det ikke bestandig sånn at det passer sammen, men jeg tenker at gjerdet det får lov til å ende opp her enn så lenge, og så får jeg bare vurdere om det i fremtiden skal bli gjerdet liksom borte der en plass også. Åh, himmelhavet, han driver og hopper der enda. Vel, som dere ser, alle driver og setter seg fast på disse
gjør de greiene jeg driver og lager her, så ser jeg bare. Ja, sånn er det. Sånn er det bare. Det er bare sånn det er. Så det er helt greit. Men da veit dere det, i hvert fall folkens, at jeg veit ikke når det blir en ordentlig video her neste gang, faktisk. Ettersom jeg har som sagt nå et stort prosjekt på gang, og det kommer til å ta sin tid da å skaffe seg, eller skaffe meg, alle de tingene jeg trenger. Så kanskje det blir bare en sånn en liten, enkel video dere har sett så mange ganger før. Eller så vet ikke jeg om jeg kanskje finner på noe nytt i mellomtiden. Det vet man jo aldri med meg, vet du. Plutselig så har jeg sånne små prosjekter på gang. Å ja! Nå ble jeg forvirra av at den sto der. Jeg glemte bort at jeg brukte jo den, jeg, da, til hjelp og sånt. Så lurer jeg litt på den der. Skal jeg liksom lage en slags, dere vet, en vegg der? Og type sånn. Også at jeg kanskje da Jeg tror vi må gjøre et eller annet her, altså. Sånn her, liksom. Bare en sånn liten vegg, så det ikke blir dølt akkurat der. For det er ikke akkurat så fint. Bare sånn liten, kort vegg der. Kanskje det bare går litt sånn. Ja. Yes. Jepp. Ok. Er vi enige med koppangen sjøl? Ja. Enige med meg sjøl? Ja. Greit, da gjør vi det sånn som vi ble enige om, ikke sant? Den beste idégiven er vel en selv, kanskje. Med mindre noen andre gir deg en idé. Men å diskutere med seg sjøl, det hjelper ganske godt, altså. Og da er man enig med seg sjøl, altså. Ja, men da er vi enige, da, du og jeg. Og vi to. Du og jeg og vi to. Jepp. Jepp, alt det der. Jepp. Da tror jeg selveste koppen er enig med seg sjøl at yes, sånn vil vi ha det. Og sånn blir det. Da må jeg dessverre ta bort den der. Dette skal jo egentlig passe inn med det som er der, og det som er der, tenker jeg. Ja, det er liksom sånn jeg har gjort det, det er ikke sant? Ikke sant? Ikke sant? Jeg syns virkelig at det er synd at alle slags mobs må sette seg fast i absolutt alt mulig. For at selvfølgelig så er det gøy å kunne pynte opp med de tinga man har i vanlig vanilla Minecraft. Og jeg liker jo egentlig vanilla aller best. Nettopp fordi, ja, dette er sånn spillet er. Jeg har aldri vært noe glad i mods og sånne ting, så. Men jeg syns virkelig det er ergerlig at alt mulig mobs og sånt setter seg fast i, ja, i ender og sitter opp og sier doors, faktisk, tror jeg, og liksom alt mulig rart, da. Slabs og orkblomst, sier jeg da bare. Så jeg skulle egentlig ønske at det var sånn i Minecraft at de satte seg ikke fast, at de klarte, akkurat som spilleren, da. Vi spillere setter vi ikke oss fast i ting som dette her. At de kunne da løsrive seg, hadde vært meget deilig. Hvis de kunne gjøre det av seg sjøl, liksom. Men nei da, her setter alt seg fast. Men nå har jeg bestemt meg for at jeg vil faktisk ha et gjerde som ser sånn ut, sånn her ut. For at jeg liker faktisk måten, ideen og alt sånn, hvordan det ser ut. Oi! Ok, greit, greit, greit. Blomster. Nå skvatt jeg litt, liksom. Yes. Skal vi se. Man må lyse godt nok opp. Det sier jeg bare. Ellers så blir det mobspawning, dessverre. Hadde det ikke vært for det, så hadde man kanskje hatt det enda penere rundt seg. Men man må ta visse forholdsregler, liksom. Nå begynte jeg å lure om jeg hadde gjort det gærent her, skjønner du, men heldigvis ikke. Så siden det gjerdet ser sånn ut der, ikke sant, så blir jo det bare to i høyden her. Så det er liksom det som bestemmer det, at jeg har allerede laga det gjerdet, ikke sant. Jeg gidder ikke rive det eller sånt. Altså. Det blir som det blir. Det stopper som det stopper, og da blir det som det skal bli, da. Men bare huske på de knappene. Jeg håper at jeg husker på de knappene, mener jeg. Skulle sånn, da ser det sånn ut der. Ja, nå begynner det å likne noe, vet du. Det er klart at det er koselig da, med både vei som viser hvor man skal, og at det liksom er et gjerde da, som til og med lyser opp litt om natta og greier. Det er jo koselig, vet du. Ja, og sånn gjerdeideen her, det har jeg faktisk fått fra et
fleste av mine ture i virkelige verden, hvor jeg setter sånne fine gjerder som ligner bitte litt på det der, men eneste greie er jo at i Minecraft så går ikke an å få det til slik jeg egentlig ønsket å få det til. Det bare går ikke an, så da får man bare gjøre sitt beste ut av det og lage det som best man kan. Så derfor så ser gjerdet mitt sånn her ut. Hadde dette skulle sett ut som det jeg egentlig fikk ideen fra i virkeligheten, så hadde det ikke vært rette sånn da. Men nå går han bare an å lage det i rett måte, så sånn blir det. Jeg skjønner selvfølgelig at dette jeg har egentlig skapt litt grann en gærent, ikke sant? Det skulle vært, ja, jeg vet ikke. Jeg hører fremdeles sammen, der er det litt stressende, men bare lurer på om jeg har gjort det her. Det er feil da, ikke sant? Ha ha ha! Nå sitter han fast der. I øyet meg, så jeg bare, nei, ikke sant? Hvis det skulle være likt med det her der, så må jeg jo liksom rive dette gjæret her, ikke sant? Så, men jeg lurer faktisk på om jeg må gjøre det, for at det er jo, oi, oi. Det ville jo vært fint om det passet sammen, ikke sant? Så hvis jeg gjør det, så skal vi ikke de stå den veien i så fall. Jeg bare beklager, altså, folkens. Så jeg, når jeg kom hit til denne enden her, så tenkte jeg, hvis det er feil når det gjelder gjæret. Og litt skal vi egentlig være litt, så jeg får jo bare pent rivere, da. Og så er det det at jeg har satt disse stengene helt den gjerne veien. Beklager, liksom. Liksom. Sånn. Ja, det er nok vanskelig å forstå, men beklager, jeg må rive opp gjæret. Beklager, kjempe mega lang video antagelig, men jeg vil ha dette rekt, altså. Det er jo selvfølgelig finest da, hvis det ser helt likt ut på begge sider. Alle forstår vel det da. Rekker at jeg gjør sånn, ja ja, ok, greit. Da trenger ikke jeg rive hele sulamitten, liksom. Og så er det at dette skal være en tor, og det blir liksom, du burde kanskje ikke ta sånn. Greit, altså. Altså, de gjenrådsene, de må jeg ha, så må jeg hente de, så må jeg hente de. Så hvis den er sånn, og den er sånn, da skal denne være sånn. Altså, det burde ikke være den store rivningsjobben akkurat, så det burde jo egentlig gå ganske greit. Og ikke ta så lang tid og sånt, det er bare å rive dette her, og så videre og så videre. Jeg trenger altså den der, så det er litt rivningsjobb likevel her. Og så er det blablabla, og så skal den bare litt sånn, så det er ikke den store ekstra jobben da, det bare blei sånn. Det er klart at det skal være likt overalt, ikke sant? Og så må jo den rives da, så må jeg vel hente disse enrådsene mine igjen nå, hvis det. Nei, greit. Greit at jeg ikke havner på den siden, ja, så var det sånn igjen. Det er fort gjort da, heldigvis. Ja, du gjør meg gal, men det visste jeg jo. Jeg skjønte det jo med en gang, når jeg skulle lage et sånt her, at nå kom den opp, så sette seg fast nå, oh lala, og sånn. Og hvis jeg vil ha dem igjennom, så må jeg rett og slett brekke disse innrådelser helt enkelt og greit, og slippe dem igjennom, men akkurat nå sikker ikke jeg det. Så akkurat nå får jeg en pent sitte der. Det begynner med natt igjen her, dette fjerde natten. Unnskyld meg, men ble dette en times lang video, tror jeg, så det håper jeg ikke. Ok, da er vi ferdig med den. Alright, babies. Hello, er det en god tid? Ja, det er min så hyggelig. Jeg tenker at jeg bare får avslutte her før hele går avskaftet og tepsi. Skal jeg da bare sette i midlertidlig sånn der først? Jeg føler at det liksom er så mørkt her og sånn. Jeg er litt nervøs. At jeg vil ikke ha en kriper til midt i huet. Dere husker sikkert det når jeg skulle ta med den ene pilsen ned i sin lille celle der borte, så kom det en griper i huet mitt og sprengte og blablabla. Og det er jo ikke akkurat så koselig da. Jeg tror jeg sover bort natta også, ja, man vet jo aldri. Men det faktum er at før jeg lyste enda bedre opp inne i hodehuset mitt her, så fikk jeg en creeper akkurat der det lyset står. Akkurat der. En creepus og fire zombies. Sånn kan ikke jeg ha det, altså. Altså, creeper, den skaden, og det er ikke noe gøy. Altså, må man hente nytt utstyr og blæ, blæ, blæ. Så det er lurt å lyse opp, altså. Det er det virkelig. Nå blir det jo. Takk og farvel. Har jeg gått med vil i huset mitt? Nei. Beklager, folkens. Det er bare det at fremdeles så går jeg litt vil i dette huset. Helt utrolig.
tror jeg at det går an, altså. Men det går an, hvis man er meg, og at man glemmer ting. Hallo på deg. Men da blir det faktisk takk og farvel herfra, tenker jeg. Og så ses vi muligens i videoen en annen gang. Men når det blir, det vet jeg ikke, altså. For som sagt, jeg har et eget stort prosjekt på gang da, og ja. Sånn er det, og det tar tid, men takk for i dag da, folkens, og ha det bra, og ha en riktig god dag videre og sånn, ja, ha det bra, folkens, ha det bra, ha det, ha det.